Ingrid Røynesdal, Karin Hinsbø og Stein Olav Henriksen er tre fremtredende representanter for norsk kunst og kultur. Før Spekter-konferansen så oppsøkte vi de tres respektive arbeidsplasser for å utfordre dem om kunst og kulturs plass i dagens norske samfunn, og her er hva de har å si. Jeg tenker jo at det alltid er viktig å bygge broer. Broer mellom sektorer, broer mellom ulike institusjoner. Fordi det er jo tross alt det som bygger tillit, det som bygger forståelse mellom mennesker. Og jeg tenker at rent kulturnæring så er det jo et fantastisk potensial også når vi står sammen, når vi åpner dører for hverandre, nasjonalt og internasjonalt. Byutvikling handler selvfølgelig om menneskene som bor her. Men det handler også om menneskene som har lyst til å komme hit, ikke bare på besøk, men kanskje etablere seg her. Vi er jo alle opptatt av å få de beste hodene til landet vårt, og vi er opptatt av å få reiseliv. Vi er opptatt av at det skal være bra å være her, og da er jo kultur veldig, veldig avgjørende nettopp for opplevelsen av hva det vil si å være i Oslo. Så det tenker jeg er helt, helt sentralt, og det kan vi selvfølgelig gjøre mye mer med, men det er i hvert fall en viktig såkalt lokaliseringsfaktor når folk vurderer hvor skal de bo hen, hvor skal de jobbe hen, og så videre. Det er jo helt sentralt. Det er jo en grund til at vi for eksempel i Nasjonalmuseet har fått en slik prominent placering i Oslo, og at det samme har operaen Deichmann, Munch-museet. Det betyder noget. Kunst skaber fællesskab. Det er gode oplevelser. Det bidrager til et aktivt, lukrativt byrum. Og det er godt for ungdommen også. Ja, det ser man jo i svært mange byer, hvordan store kulturinstitusjoner blir, altså identitetsmarkører. Det blir jo på en måte tilhørighet til de byene som får sånne fantastiske ikoner. Se på operan i Oslo. Tenk på Sydney. Operahuset er det som virkelig setter farge på den byen, og det er jo det kulturhusene på det beste skal gjøre. Være åpne, være tilgjengelige, være det som gjør at det blir skulder ved skulder i samfunnet. Vi har jo fantastisk natur. Folk kommer hit for å oppleve den, og for å oppleve natur i en ganske bred betydning. Men vi har kanskje ikke vært gode nok på å fortelle at vi også har et veldig fantastisk kulturtilbud. Og jeg tenker at flere av våre byer nå i Norge har jo muligheten til å konkurrere med de beste stedene i verden når det gjelder både kulturtilbud, mattilbud, andre typer opplevelser. Så hvis vi klarer å finne en god kombinasjon med det vi har bygget opp av kunnskap om Norge og utvider det videre nå med kunnskap om hva vi kan tilby da, av fantastiske kulturopplevelser, så tenker jeg vi kan stille veldig sterkt i konkurransen om reiselivsbesøk. Jeg vil si at man har begynt, men der er fortsatt lang vei å gå, og mye mer man kan hente ut. Det er et stort potensial i å promotere Norge som en kulturnasjon og kulturdestinasjon også. Jeg snakket med noen i utenriksdepartementet, og de sa jo at Anniken Huitfeldt, da hun tiltrådte, da hadde hun satt det som et krav, at ved alle statsbesøk, der skulle der være en kulturbegivenhed. Det er den måte vi skal tenke på. Det er slik offensive tanke, man skal ha satt i verk. Det er viktig å gjøre kulturen til en del av alt, hva man driver med, og sette den aller høyest, også i regjeringen. Kulturturisme er en virkelig voksende, verdiskapende del av veldig mange samfunn, og det er et uutnyttet potensial i Norge. Og med den fantastiske rekken av nye kulturbygg som ikke minst hovedstaden har fått de siste årene, så er det klart det å virkelig stå sammen der om å profilere tydelig Oslo som kulturby, Norge som kulturnasjon, der er det verdiskapningspotensial. Så her er det bare å give løs. Absolutt. Jeg tenker at virkemiddelapparatet må gjøre to ting. Det ene er å innrette seg mot at vi også har urbane opplevelser i Norge som må gjøres kjent ute i verden. Det gjør vi ikke på ett år. Det må jo være en strategi som går over mange år. Og det andre er mer operativt, nemlig det at
Man må kunne se på kultursektoren som en del av næringslivet, en del av næring. Vi driver også med inntekter og næringsutvikling og øker våre aktiviteter på mange områder. Riktig nok har vi offentlig støtte, men jeg tenker at det er veldig mye vi ikke kan gjøre, fordi vi ikke er en del av virkemiddelapparatet som er rettet inn mot næringslivet. Og det er egentlig et handicap for alle. Ja, det er sett kulturen veldig høyt på dagsordenen. Kultur har en merverdi. Det betyder noe for mennesker. Det betyder noe for et fellesskap. Det er dokumentert at kultur faktisk har en helsefremmende effekt også. Disse tider skal man jo ikke forkleine det. Så å sette det skikkelig høyt på agendaen i måten man snakker om Norge, i måten man, når man snakker i Norge, bruker kulturen som en byggestein, ikke tenke på det som glasur på kaken, bruker det på samme måte når man snakker om Norge til verden. Det tror jeg er veldig viktig. Altså litt av utfordringen av Norge er jo at vi tenker veldig i siloer. Kulturfeltet, vi sitter med våre administrasjoner, og det å virkelig få forent dette, bygget broer også her, i måten vi jobber sammen på, sett det potensialet som ligger i disse fantastiske byggene, disse fantastiske institusjonene, og jobbe på andre måter, for det er det som det handler om. Skal vi gå fra bare å profilere natur, og Norge som en naturnasjon, til faktisk å få en verdiskapning rundt kultur, så må vi jobbe annerledes, fordi strukturer og infrastruktur er annerledes i vårt felt. Hvis jeg sier 11. juni 2022, hva sier du da? Da sier jeg at det blir en stor dag, for da slår vi dørene opp til det nye Nasjonalmuseet. Og det tror jeg kommer til å bety mye mer for hele Norge, enn man kanskje skulle tro. Ja. Da. Vi gleder oss alle sammen til åpningen av Nasjonalmuseet, og Munch-museet er jo allerede godt i gang, og Oslo-fenomenien, de spiller jo bedre og bedre, sies det.